Hallo, velkommen til Grøpning. I dag skal spille Overwatch med... Pornhub. Meg? Nei, ja, ikke noe. Stopp med Pornhub, ok? Hør igjen. Hallo, velkommen til Grøpning. Kan du holde kjøpt? Hva er det du gjør? Du må ta introen din, hallo? Ja, men de... NEI! HALLO! KOM GUGGEN! Hva i helvete var det? Introen din? Det fint, vet du hva, vet du hva, sånn. Den skal du ha i videoen. Åh. Faen. Sånn. Faen! Men jeg har sett du kom til Grøpning, da jeg skal spille Overwatch. Ja. Har du drikt bil nå, hæ? Nei. Kan du ikke introdusere oss? Du skal ta introen til Nikolai. Det er den beste. Uansett, vi kommer til Grøpning, skal vi spille Overwatch i dag. Med de to idiotene, ja. Som de vil skrike så jævlig. Det er meg og Nikolai. Ta meg. Nei, Nikolai. Ja vel. Ja. Nikolai! Ja, altså, Matteo sier en ting, så var det sånn der, la oss si vi to dro på TG sammen eller noe, så var det sånn der, ja, jeg har ikke uploadet noe fordi jeg var på TG med Nikolai og meg. Ja. Ma Negro Martin. No. Er det så jævlig vanskelig å treffe, da? Jeg skjønner ikke hvordan jeg klarer å spille sånn her på kontroll. Året med trening, kanskje. Ja, det er bare fucking fotball, liksom. Det er enklere å spille PlayStation enn fotball. Å, du, det kan jeg faen meg garantere deg at det er. Oi. Det var jo hyggelig. Da er vi jo ikke. Hæ? Jeg blir voldtatt, 3 ganger på rad her nå. Voldtatt 360 grader? Ja, 360 grader rett til venstre. I et hjørne som er 69 grader. Hva var det som skjedde? Åh, nei. Faen, ikke noe jævla high-moon. Hvor mange ganger er det han har prøvd på det? Sånn 7 ganger eller noe? Ja, faen, må jeg ta hint da. Du rekorder noe, Matteo. Ja. Bra. Hvordan er det? Jeg er best ute bare nede i verden. Jeg må jo ikke prøve det. Is her nu. It's no nigga time. It's mad. Nei! Se nå, fy faen, nå må nise, altså. Herregud. Da, Mr. Howdy Howdy. Nå holder vi den jævla haugen din, dritten din. Gutten din. Nå har jeg fått nok, ok? Guttman. Nå er det nok. Nå holder du kjeft. Nå skal du skjønne. Nå holder du kjeft, ok? Nei, nå holder du kjeft, ok? Med en gang jeg skal ta den. Oi, Dag, jeg spiser pannekaker og sjokolade. Er det et fint hjul? Jeg liker hvordan Martin bare hopper, bare skiter. Bare, gøy og... Jeg hater hvordan han har. Let's ring the fucking bell. Do you wanna swing? You wanna swing? Wanna swing?
er bra video. Kling, klang. Hei. Nå, vet du hva han begynte på igjen, eller? Hva da? It's Hamon. Nei, ja det var. Kommer du hei til alle igjen? Wow. Nydelig, folkens. Og så er det så kommer det igjen, bare springer meg, bare boom. Åh, se om jeg var ikke full med, jeg elsker. Matteo får play-off seg igjen. Nei. Hæ? Nåten sånn. Fikk tøye. Hvor mye fikk hun? Vi får se snart. Åja. Det er like mitt. Der sto hun og bare, yo, what's up? Ah, vi tar 90, nei, 90 anki. Nei, men jeg har damage så mye. Ja, men... Jeg har healet meg selv. Ja, healing da, 9%. Jeg skjønner det, jeg fikk jævlig mye. Hell. Vi ser nu. Hva faen? Men jeg bare sier, hva faen var det for intro? Og bare... Det var en fin intro. Ja, du må bruke den på vei... Du må ta lyden, og så må du bruke den på vei jævla video. Helt enig. Helt enig. Jeg tuller ikke. Åh, se på den lille fruen, Nina. Jeg liker fuglen min. Er du fløtebysost, var det det du sa? Nei, jeg liker fuglen min. Ja, det er feil. Er du full som faen? Hva er den gjør? Ingen bryr seg, vi skal ikke være henne. Åh, hvem vil spille basketball? Akkurat. Boom. Se deg. Basketball. Vet du hva? Vet du hva jeg sier til deg, Reinhardt? Jeg sier dette. Det sier jeg. Så shut the fuck up, ok? Bitch. Ok, så. Du vei alle gang jeg blir skutt på, og jeg holder på å si jeg snøy. Hahaha. Det synes jeg er en alarm. Du hører sånn bare, that ass. Pussy alarm. Ok, la oss bli minigen nå. Hva er ekken sparklings? Snake. Ja. Og hva er avbrok sparklings? Kobra. Ja, hva er nigger sparklings? Alkin. White person. White person, faktisk. Ja, for ikke jeg er black. Nei. Nei, hva faen, nei. Hva? Jeg hører dere. Her er det da. Jeg bare hører. Ja, ja, ingen bryr seg om meg. Bare ja. Det er en intro, altså. Jeg klarer ikke å... Det var en fin intro, ok? Sponsert av Nico... Sponsert av Nicolai, ok? Nei, Nei! Altså, vi kan ikke komme her og si at vi er sponset av når vi ikke er sponset. Jo, man får sponset av BR Leker, altså. Du får én Skyline-skru på hver video. Da hadde jeg bare uploadet jævlig mye drit i en måned, og så hadde jeg fått så jævlig mye, så sånn. Nei! Jeg har high moon! Jeg døde deg. Godmorgen! Godmorgen, hva mener du med det? Godmorgen. Det er ikke morgen, det er natt, hallo. Det er jo morgenen din,
Hva faen, jeg kan ikke se en drit her da. Thank you. Hvordan? Nei, men jeg ser ingenting. Jeg elsker jeg jo mot deg bare, hæ? Nei! Hvor mange skal han si det i sammen? Nei, også med en gang jeg har litt liv, så bare går han. Howdy. Kan det ikke være noe Halo, da? Det pointet er så kjedelig. Ok, du får sikkert healing igjen på kortet, bare healing himself. Skal du gå på kortet og heal yourself? Dere kan høre meg godt, ikke sant? Ja. Ja. Ok, bra. Vi har sett... Jeg dritter med om å høre deg. Skyt! Her må dere høre. Hva da? Hør hva? Noe. Hør hva? Vi sponset av Pornhub! Vi sponset dere så dere får penger til. Hva skjer, Martin? Jeg bare... Cup, hva var det? Martin, du hørte du, Nikolaj? Han bare... Han bare... Nei! Vær så snill! Nei! Hold kjeft! Dere hørte det. Hold kjeft! Ta og sette på den her bra. Ok. Nei! Nei, ikke i videoen min, please. Jo, vi må innimellom høre på denne dubstep-sheetet ditt. Nei! La, vi kan høre den en gang og det er alt. Vi kan ikke høyt. Jævlig høyt. Nei. Litt høyere. Høyere? When I wake up, I'm grabbing my phone. I wanna catch them all. Jeg har skjedd noe av internet probes. Det beste i den sangen er egentlig den der gitar-soloen, for det virker som at han i hvert fall vet hva han gjør. Sånn halvveis. Åh, jeg hater dem! When I wake up, I'm grabbing my phone. Har du tenkt å gå? Hæ? Feita. Det hjelper ikke å riste på deg selv, bare. Der er jeg. Nei, å herregud. Du hadde ikke lite liv igjen. Nei, ikke noe teabag. Kan du seriøst gå? Martin! Nei. Skal du dø? Dø! When I wake up. Hva er det du gjør der oppe? Jeg vet ikke. Vent, hvor kom du opp dit? Hi, say. Where did you whoa hog? Bitch. I got it. I can't talk to every day. Every day. I'm down and down and down out down. Down, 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 down
Hva er det? Ikke noe. Jeg ser deg. Hvor er det? Her. Hva er det du gjør? Nei, jeg går ikke den jævla pointen. Du må ta den jævla pointen. You mother fuck. Din mamma kan. Nei! Er det du går rundt og sier da? Det er faen ikke min feil. You mother fuck. Det blir ditt mamma knull. That point belongs to us. Yeah. Ikke dæven at du... kan noen drepe de som er oppe, som skyter min igjen? Det er ingen der da, ok, det er det. Jo. Jeg går og henter godteripulsen din. Godteripulsen din? For jeg er for langt unna PlayStation. Du spiller bare med Batman, det er det eneste som fede game, så du blir et stealth kill. Vet du at jeg kjører på 70% av det alle killet her? Hvorfor står du i veien? Tusen takk! Stångar. Epic. Jeg er 32, kan vi live? Nei, nei, en rundt til, ok? Bare en rundt til. Nei! Jo, så jeg kan få lootbox. Nei! Du skal lootbox! Nei! Jo. Nei, jeg tar ned hele nett i verden. Faen, hele nett i verden, faktisk. Ja, hva er det som er gørt da? Jeg har ikke gjort noe det, så du spiser... Nikolai, nå... Nei. Nå må vi gi oss at det er en video, herregud. Hvordan kan du høre meg liksom... Jeg sitter litt sånn langt bort nesten. Jeg hørte gørten din. Det var det! Og bare, du har armen min, din idiot. Ja, du minnte meg på at jeg hadde glemt å gjøre noe. Loader vel for dere også. Nei, nei! Please! Er dere innenfor game nå? Nei. Er dere innenfor game? Nei. Loader det? Jep. Nei, jaaa! Den er hengsel av. Bare liv deres. Er dere i lobby med meg nå? Nei, vet du, jeg lirer fyrt. Jeg bare lirer og imiterer meg på nytt, det her gikk, alt sånt. Jeg liker. Wow, så kult. Jeg elsker jo bare å få duplikert. Ja, men start en jævlig dit. Takk for at dere så på denne videoen. Husk å abonner, lik, kommenter, og ja. Vi sees neste video. Ha det bra. HALLO! KOMMER GUDDEGANG!